Hei, kjære alle sammen. Hjertelig velkommen til Wisdom from North. Jeg heter Janneke, og jeg befinner meg nå på Gyldendal sammen med Ellen Wahr. Ellen er forfatter, foredragsholder og coach og gründer, og hun er forfatter av bøkene Drømmekraft, en bok om å følge hjertet, leve sant og lykkes med drømmer. Og hun kom nylig ut med Våg livet, slik får du mot til å leve din drøm. Og Ellen jobbet i 20 år i forsikrings- og finansbransjen og var en såkalt prestasjonsprinsesse, som hun kalte det selv. Og alt var såre vel på utsiden, men inni seg så følte hun at hun ikke levde sant. Så hun hoppet av og begynte å jobbe med det hun virkelig drømmet om, som var å hjelpe folk følge sin drøm og våge og tørre å gå for den. Og i dag inspirerer hun tusenvis av mennesker. Ellen, veldig hyggelig å ha deg på besøk igjen. Tusen takk, veldig hyggelig å være her. Og vi snakket jo masse om drømmer i fjor faktisk, fordi du var den andre personen jeg intervjuet. Og da snakket vi veldig mye om denne boken, og nettopp det å finne drømmen. Men Våg livet, den har jeg nettopp lest. Sterk bok, veldig god bok. Hvorfor ønsket du å skrive en ny bok? Jeg ønsket å skrive en ny bok, og ganske hurtig etter den første boken. Fordi at jeg fikk så mange reaksjoner på Drømmekraft. Jeg fikk hundrevis av takkebrev fra mennesker som følte seg berørt, eller mennesker som hadde da funnet drømmen sin, men som ikke våget å gjøre den virkelig. Og de kom med mange spørsmål om hvordan får man mot, hvordan overvinner man frykten. Og jeg prøvde å svare en og en, og så tenkte jeg at alt dette kan jeg egentlig samle i en ny bok. Og skrive om det å få mot til å leve drømmen. Og vi skal gå litt nærmere inn på det, men først, jeg hadde lovt å spørre deg, hva er en drøm? Fordi at det kan være så vagt på en måte. Men en drøm er vagt. En drøm er bare en deilig fantasi vi har i hodet vårt. Vi lengter til noe som er bedre. Og drømmer og fantaserer om det. Det er en drøm. En drøm er noe deilig som åpner opp noe større vi har inni oss. Det er det drømmen er til for. Men du snakker om at vi har en slags opprinnelig drøm også? Ja, vi har, det skiller jeg på. Vi har hverdagsdrømmer som er helt fine. Vi ønsker å treffe drømmemannen, eller vi drømmer om en annen jobb. Eller vi har mange hverdagsdrømmer. Og så har vi noe som jeg kaller en opprinnelig drøm. Og det er en drøm jeg mener vi er født med, som skal vise oss vår vei i livet. Det er liksom en hjelpedrøm. Så du mener at vi alle har en unik drøm, og at alle disse drømmene er forskjellige? Ja, det mener jeg. Alle mennesker har en opprinnelig drøm. Og det bunner i at jeg har jo en overbevisning om at alle mennesker er født med unike talenter og evner. Og en kraft som skal hjelpe oss å leve ut i drømmene. Det er grunnlaget på alt det arbeidet jeg gjør i dag, bunner i den overbevisningen. Men den opprinnelige drømmen, den kommer med disse tingene, fordi at det er så vanskelig ofte å huske, eller vite helt hva som er dette talentet vårt. Og når vi da drømmer, så våger vi på en måte å tenke større. Og når vi våger å drømme, så det er jo helt fritt, for det er jo hemmelig. Det er jo ingen som kan se drømmene våre. Og da drømmer vi, da kan vi komme nærmere det som er vår oppgave. Når jeg var liten, så hadde jeg en drøm om å jobbe med mennesker og skrive bøker. Og dette var jeg helt klar over når jeg var liten, og jeg gjemte meg bort. Jeg likte ro og stillhet, og jeg satt i et lite skap som foreldrene mine hadde på soverommet, og drømte om hva jeg skulle bruke livet mitt til. Og da var det veldig mye kraft, og jeg følte meg veldig sterk. Men så kom jo det som kommer i de aller fleste menneskers liv, at vi blir påvirket av andres forventninger, av samfunnet, av foreldre, av venner vi nå. Og så begynner vi å gjøre de sannhetene til våre egne, og så etter hvert så glemmer vi denne opprinnelige drømmen. Og kommer på en måte lengre og lengre vekk fra oss selv, og det skjedde jo med meg.
også, som de gjør med veldig mange andre. Jeg fikk en kjæreste i København da jeg var 20, og da begynte jeg på Handelshøyskolen i København, og begynte å studere der. Sånn det mest selvfølgelige av alt i hele verden. Og da var jeg veldig langt fra den opprinnelige drømmen. Men den slapp aldri tak i deg? Nei, det er ingenting, og dette er viktig, ingenting av det som vi har med oss i sånn fødselsgave. Vi er utstyrt med en sånn pakke. Og den blir aldri borte. Vi kan glemme den, eller bevisst legge den bort. Men talentene våre blir ikke borte, visdommen vår blir ikke borte, den opprinnelige drømmen blir ikke borte. Og det er det jeg jobber med i dag, og prøver å snakke om hvordan vi kan komme tilbake og inn. For vi vil være veldig tjent med å komme inn og kjenne på denne meningen vår, da. For det er meningen vår. Og det har du jo snakket om litt i denne boken her, er egentlig din vei, og vært veldig ærlig med den. Det har vært veldig, synes jeg, fint da, i stedet for å bare på en måte fremstå som den perfekte utgaven, så forteller du her at det var veldig tøft. Du gikk jo til mentor selv, og blant annet så byttet du mentor. Ja, det gjorde jeg også. Fordi han trodde ikke på at du skulle nå drømmen. Ja, nettopp. Og i dag vet jeg at, for i dag er jeg jo coach selv, så jeg vet at han brukte en teknikk som vi kaller fierce courage. Og det er at han liksom, etter å ha coachet meg utallige timer, og jeg sa, nei, men jeg tør jo ikke. Så sa han plutselig, nei, men jeg tror faktisk aldri du kommer til å gjøre det, så bare glem det, jeg orker ikke. Dette liksom du kommer aldri til å gjøre det. Og da ble jeg så fornærmet. Og bare, han skal ikke coache meg. Og det hentet opp også noen enda mer krefter, at jo, søren, jeg skal klare det. Men det alene var jo ikke bare det som gjorde det. Men det er mange sånne ting som er med og styrker. Men fortell litt mer om reisen din, fordi at du hadde jo en topplederstilling, og du dro på alle disse turene, og plutselig så begynte du å lytte mer til din indre stemme. Og det var blant annet en tur hvor du satt foran peisen og valgte å ikke være med på det opplegget de andre skulle gjøre. Det var et stort steg for deg. Det var et steg for meg. Jeg hadde aldri topplederstillinger, men jeg hadde veldig gode stillinger i næringslivet i 20 år. Og veldig fine år. Men det var veldig travle år. Og den episoden som du refererer til, da hadde jeg lært meg vi hadde hatt mange mentorer, jeg hadde gått på mange selvutviklingskurs og sånn etter hvert, som man begynner å gjøre når man blir veldig nysgjerrig på seg selv. Og da hadde jeg lært at det var viktig å bli kjent med de personlige verdiene. Så det var det jeg trente på den reisen. Da var vi på fjellet på en sånn stor teambuilding. Og jeg hadde funnet ut at min aller viktigste verdi var ro. Så jeg begynte å stille meg selv et spørsmål hver gang jeg sto overfor et valg. Vil det å si ja bringe meg nærmere ro, eller lenger fra? Og det medførte sånn helt kort da, at jeg begynte å si ja til alt jeg hadde sagt nei til før, og omvendt. Og en av de episodene var på sånn teambuilding, så er det sånn program hele tiden. Og da sa jeg ja til å være med på alt jeg måtte, alt som var formelt, og så sa jeg nei til alt det sosiale, som jeg egentlig har vært med på, synes jeg har vært gøy. Alltid, men nå prioriterte jeg ro. Og da endte jeg opp når alle de andre dro på slalom, og de dro på fester, og de gikk på glødende kull, og de gjorde masse da, man har jo program hele tiden. Og da endte jeg opp helt alene på det hotellet, i en peisstue med fyr på peisen, et glass rødvin, bare meg og sånne store snøfnugg som falt utenfor. Og det var helt magisk. Og da opplevde jeg disse 5 viktigste verdiene mine alt på en gang. Og det er ro, stillhet, kjærlighet, skjønnhet og frihet. Og akkurat der, når jeg satt der helt alene, og ikke PC, ikke telefon, ikke avis, bare meg, så opplevde jeg alle de verdiene på en gang. Og da følte jeg meg veldig lykkelig og veldig hel i det øyeblikket der. Ja, det er jo noe med det når man først begynner å ta de skrittene, så blir det lettere etter hvert. Ja, det blir lettere etter hvert, men det er viktig å være realistisk rundt det, at det er en prosess, og det tar tid. Men jeg tror det viktigste, nummer 1, er å være ærlig mot seg selv. Det var det jeg begynte å bli, dønn ærlig, at jeg vil leve sant. Jeg har et veldig bra liv, jeg har god jobb, jeg har fin familie,
Jeg har venner, jeg ser bra ut, jeg har en liten sportsbil. Jeg har alt jeg egentlig kan ønske meg. Alle de familiene mine er friske. Men allikevel så er det noe som jeg mangler, som er vesentlig, og jeg vet ikke hva det er. Og dette tok jeg liksom på alvor, og var veldig ærlig rundt det, at dette vil jeg finne. Koste hva det koste vil nesten, dette må jeg finne. Hva er dette som jeg lengter så veldig etter, som jeg ikke aner hva er? Og det var jo en lang prosess for deg. Blant annet så skriver du i boken at du traff rock bottom, tror jeg det var i Brussel, var det det? Ja, det var i Brussel, av alle steder. Ja, og det var jo, da hadde jeg jobbet med meg selv veldig lenge, samtidig som jeg jobbet selvfølgelig, den siste jobben jeg hadde, jeg var markedssjef i en internasjonal avdeling i Norges største finanskonsern, og jeg var på en reise i Brussel. Og da hadde jeg presset meg selv for langt, før jeg hadde hatt denne stemmen inni meg som lenge hadde sagt, nå er det nok, nå kan du slutte, nå kan du gjøre det som du skal gjøre. Og jeg tenkte, nei, men bare litt til, bare en måned til, bare en reise til. Og når jeg var der, så etter møtet var slutt, så skulle vi ut og spise middag. Og jeg var oppe og skiftet på hotellrommet etter en lang møtedag, som var veldig, veldig hyggelig. Men akkurat da, og hvorfor det skjedde da, det vet jeg ikke. Men alt kulminerte. Jeg satt i vinduskarmen, og da bare raste hele verden. Og da måtte jeg bare hjem, rett og slett. For alt bare sa stopp og nok. Og alt som jeg sier i boken min, alle disse stopptegnene kom, at nå, akkurat i dette øyeblikket, så er begeret fullt, og det renner over. Så da ringte jeg flyselskapet og sa, få meg hjem. Og jeg kom hjem med første fly, og en drosje som kjørte meg rett til flyplassen. Og ja, jeg synes det er så sterkt, fordi at kroppen sa fra. Ja. Altså hele systemet sier fra, Ja. nå er det nok. Ja. Det er det som skjer, og jeg skriver jo også i boken min, vi består av 3 deler, og ofte tar vi bare hensyn til 2 av de. Vi er jo kropp, sinn og sjel. Og jeg hadde satt sjelen min da på hold i veldig mange år. Men sjelen min led ikke, for den var på en måte pakket inn inni meg et eller annet sted. Men kroppen min led. For ofte så er det en annen del som lider. Det setter seg i kroppen som smerter. Jeg hadde også veldig mye muskelstånd, eller vonde, stive skuldre og den type ting da. Svimmelhet og men det var ikke noe feil med kroppen min. Det var jo ingenting feil med den, men det satte seg i kroppen. Og nå føler du deg mye bedre, som kroppslig også? Ja, kroppslig. Energien er jo høy, og jeg gikk jo og fikk massasje. Dette er et eksempel i mange år, fordi de sa at plagene mine var kroniske. Og at jeg måtte leve med det hele livet. Men jeg kunne godt få massasje for å løse opp og ha det behagelig. Og jeg tror det gikk maks, jeg vet ikke, men det var veldig kort, kanskje maks noen uker, maks en måned, så var jeg helt smertefri. Jeg har ikke hatt, og nå har jeg skrevet 2 bøker, og jeg jobber mye. Jeg jobber like mye som før. Ja, du jobber mye. Jeg jobber mye. Og jeg har ikke en smerte. Jeg sitter og skriver. Jeg kan skrive 16 timer. Bare nødvendig avbrudd. Har ikke vondt, ikke svimmelhet, ikke stive skuldre, ingenting. Men la oss gå litt tilbake til når man har funnet drømmen og skal manifestere den, fordi at du snakker litt om å gi slipp. Kan du fortelle litt hva du legger i det? Fordi at jeg misforstår det av og til med litt sånn å gi opp. Ja. Altså forskjellen med å gi slipp og gi opp. Fordi hvordan skal du, altså du har et prosjekt, du vil gjerne nå et mål. Skal du ikke da jobbe systematisk mot det? Men hvordan kan du da gi slipp og på en måte glemme at du hadde denne drømmen? Nettopp. Ja, det er veldig vanskelig å forstå. Det er veldig lett, men det er veldig vanskelig å forstå da. Men det er helt riktig at når du har en drøm, hvis jeg skal ta det litt sånn systematisk, du har en drøm som du etter hvert forstår at du skal realisere, eller ønsker å realisere. Da må du for det første gjøre drømmen om til et konkret mål. Og lage en plan for å nå den. Det er liksom det elementære. Og så, når du har gjort det,
så skal du på en måte gi slipp på drømmen. Det er der du begynner å, ja. Skal du glemme den, liksom? Nei da, du skal ikke glemme den, men du skal ikke holde deg fast i den. For det jeg skriver om, og det jeg ønsker at folk skal forstå, det er at vi har kraften i oss til å realisere nesten hva det måtte være. Men for å få tak i den kraften, så må du gi slipp. Fordi at hvis du ikke gir slipp, så er du ikke her og nå. Kraften er kun her og nå. Okay. Men hvis du holder deg fast til ønske, eller at du er helt avhengig av det for å være lykkelig, så befinner du deg et annet sted. Du befinner deg i drømmen som er et sted i fremtiden. Du befinner deg ikke her og nå. Så med en gang du liksom gir slipp på avhengigheten til den, eller at det må skje, så er du her og nå og har tillit da, til at det skal gå bra. Så det er å gi slipp på den. Og når du har gitt slipp på den, så må du bare sette deg ned, eller begynne å jobbe mot det konkrete du må gjøre. Ta de telefonene du skal ta, eller bestille kontorlokaler, eller handle inn produkter. Da skal du jobbe. Men det å holde deg fast i den, som en sånn, det er viktig. Gi slipp. Så på en måte skal du se målet, men det er ikke livsnødvendig å nå det. Nei. Og i det øyeblikket du forstår at din lykke da, er ikke avhengig av at du når den, da har du en sånn indre frihet. Da kan det komme frem. Ja, for du hadde en erfaring med det når det gjaldt boken og det å få et kontrakt. Ja. Og det er et glimrende eksempel, fordi at jeg har jo drømt om å være forfatter siden jeg var liten, og det var jo den opprinnelige drømmen som jeg glemte, men den fant jeg jo igjen. Og så kom jeg jo i den utrolig lykkelige situasjonen at jeg fikk et møte her på Gyldendal, hvor de ville høre om bokprosjektet mitt til den første boken, Drømmekraft. Og det var helt fantastisk, og jeg synes jo møtet gikk veldig bra, og jeg ble bedt om å lage en prosjektplan, og jeg sendte inn det, og så sa de at du hører fra oss. Og jeg skulle høre fra de ganske fort, men sånn gikk det ikke. Jeg hørte ikke noe, og jeg dro på ferie, og jeg ble litt sånn panisk. Og sa til familien, men dere må jo forstå at dette betyr jo så mye for meg, og dette her er jo min store drøm, og dette er det viktigste i livet mitt. Ja. Altså skjer ikke dette her, så går hele verden under. Dette har jeg drømt om siden jeg var liten. Men på en eller annen måte da, så det var jo ferie, jeg klarte å slappe av litt etter hvert. Og siste dag på bussen hjem, og vi var i Frankrike, så jeg liksom ut på havet, og jeg oppnådde en sånn veldig sånn rolig tilstand, så tenkte jeg, jeg er jo lykkelig uansett. Om den drømmen virkeliggjøres eller ei, det har ingenting å si for min lykke. Overhodet ingenting. Og akkurat den dagen som jeg tenkte det, så skrev Gyldendal brev til meg at jeg fikk kontrakt. Så det var veldig spesielt. Akkurat den dagen jeg ga slipp på hele drømmen. Det var liksom akkurat det samme for meg. Da akkurat den dagen skrev de til meg. Og dette tror jeg faktisk flere mennesker har opplevelse med. At når de gir slipp, så bare kommer det. Når vi gir slipp, så åpner vi denne kanalen inn. Jeg vil gjerne si litt om frykt, for det er noe som folk ønsker at jeg skal snakke om, for alle har frykt i større eller mindre grad. Jeg kaller det frykt, det kan være liksom sabotørstemmer, og det kan ha mange former da. Men vi skal heller ikke jobbe med, jeg er ikke så opptatt av sånn, at vi skal jobbe og praktisere, så. Jeg er opptatt av at vi skal forstå. Det er det jeg ønsker å formidle. At vi skal forstå oss selv, forstå de delene vi har, og når det gjelder frykt, så er frykt ikke noe vi skal jobbe med å få bort. Vi skal forstå frykten, at det er en verdifull følelse. For frykt er en invitasjon til handling. Selvfølgelig, det er to forskjellige frykter. Det er den intuitive frykten vi er født med,
som når det kommer en løve, så skal vi løpe. Sant? Fight or flight. Ja, det er ikke den frykten jeg snakker om. Men den frykten som er i sinnet, som kverner hele tiden at er jeg fin nok på håret nå? Eller, eller får jeg til dette? Eller kommer jeg til å huske hva jeg skal si? Eller den frykten er en invitasjon til handling. For drømmen vår er der frykten er. Er den det? Ja, det er den. Alltid. Men det er skummelt å tenke på. Ja, det er skikkelig skummelt. Det er derfor jeg har skrevet den boken. for det er den. Vi skal utenfor komfortsonen vår. For drømmen er der ute. Drømmen betyr utrolig mye for oss. Og derfor er det naturligvis skummelt å virkeliggjøre den. Så det vi er redd for, det er viktig for oss. Og mot er jo en aktiv handling. Mot er hjertet som handler, for vi gjør noe som er viktig for oss. Og da må vi våge oss utenfor komfortsonen. Vi må gå ut og kjenne på det som ikke er bra. Men det er ikke et sted vi skal være i lenge. Vi skal våge oss ut i det ukjente, og så vil det gå over. For når vi gjør det som vi har lyst til og lengter etter og drømmer om, og har våget oss ut i dette ukjente terrenget, så vil tilliten til oss selv vokse med hvert eneste skritt vi tar. Og så forandrer frykten seg, eller den gir seg? Eller? Ja, når du har tatt det skrittet, så er den frykten er der borte. Og da er du i en ny god zone, hvor du kanskje er en stund. Men hvis du skal vokse videre, eller utvikle deg, eller lykkes med det du har startet med, så skal du jo videre. Og da må du våge deg utenfor en ny komfortzone. Men allikevel så er det jo, den frykten er der, og den føles veldig reell. Skal vi på en måte face it, altså møte den, eller skal man på en måte bare akseptere den? Ok, du er der hele tiden, jeg må leve med deg. Altså hvordan hanskes vi med den? Selv om vi må ut i det ukjente, vi vet at vi skal det, vi gjør det. Men det er ganske plagsomt å være redd for det. Ja, det er vondt. det er veldig vondt. Jeg vet. Og når jeg skrev denne boken, for nå jeg har gått så mange sånne trinn, at frykten er blitt mye mindre. Ja, den har det. Ja, den har det. Så jeg måtte utfordre meg selv, for jeg skulle jo skrive en bok, jeg måtte huske frykten, så jeg gjorde sånne rare ting. Jeg gikk over isen, for jeg er livredd for å gå over isen, for en gang jeg falt gjennom, så jeg gjorde det helt alene for å kjenne på frykt. Altså, jeg måtte tilbake og hente den, for det er en helt forferdelig følelse å være redd. Så jeg har veldig respekt for det, og jeg har vært så redd når jeg sa opp jobben, når jeg tok imot min første klient, når jeg skulle skrive bøker, for ikke snakke om holde foredrag, så var jeg livredd. Men hvis vi forstår at frykten egentlig er helt ufarlig, det er på en måte en venn som sier, gå denne veien. Her er det du kan vokse. Fordi at du sa noe litt interessant, synes jeg, når du gikk på den amerikanske coaching-utdannelsen din, så sa du, I'm afraid of fear. Ja, fear of fear. Ja, og det forstod ikke mine ledere. Men hvis du skriver lapper, da, hva vi var redd for, og noen sa jeg er redd for å fly, redd for å snakke i forsamlinger, og sånn. Og jeg skrev fear of fear. Det var selve frykten. Jeg var redd for å være redd. Og fordi jeg var redd for å være redd, så forholdt jeg meg liten. Men det er ingenting galt med å leve et liv og holde oss innenfor komfortzonen vår og gjøre så godt vi kan. Man må for Guds skyld ikke utenfor der. Men hvis vi vil vokse, utvikle oss eller følge en sånn drøm vi har, så er det den eneste veien å gå ut av komfortzonen. På nytt og på nytt og på nytt. Men føler du nå at du ikke er redd for frykten lenger, men at du fremdeles har frykter? Men du er ikke redd for selve frykten? Nettopp. Absolutt. Jeg har kjenner på frykt enda når jeg skal gjøre noe nytt. Men jeg er ikke redd for den. Jeg ønsker den velkommen. Når jeg skulle hit i dag, så var jeg mye mer, jeg sier frykt, det er så stort ord, men jeg hadde mye mer frykt for dette intervjuet enn jeg hadde for det første. Og det er fordi at drømmen min har blitt større, det har blitt mye mer
klart for meg hva det egentlig er jeg driver med. Og det betyr utrolig mye for meg, det jeg gjør. Og derfor vil jeg så gjerne, og da kommer jo denne frykten som jeg snakker om, som er i sinnet. Da kommer den inn. Og så, ja, nå må du huske å si det og det, og nå må du gjøre det og det. Da slår den inn. Og nå skal jeg si noe som faktisk er viktig. Som er enda viktig. Du sier veldig mye viktig. Men det må jeg si. Det er viktig. Alt handler om hvor vi har oppmerksomheten vår. Det er det handler om. Hvor har du oppmerksomheten din? Du skal ikke trene på noe. Du behøver ikke å trene på noe. Dette sier jeg til kamera, for dette er så viktig. Dette vil jeg at folk skal vite. Hvor har du oppmerksomheten din? Har du den på frykten, eller har du den på tilliten? Det er hele forskjellen. Handler om å være bevisst. Handler om å være bevisst. For du sa faktisk at jeg gikk fra å være et ubevisst menneske til å bli bevisst. Ja. Jeg gikk fra å være et bevisst menneske til å være et ubevisst menneske til å bli et bevisst menneske igjen. Vi er født bevisste. Alle mennesker er født bevisste. Og så luller vi oss inn i en søvn. Fordi vi vil være flinke og gjøre så godt vi kan og tilfredsstille andre og oss selv og passe inn i alle mulige. Ja, for jeg tenker at det har litt med identitet å gjøre. At du ser på deg selv som en rolle, at jeg kjenner meg selv i den jobben, eller skal jeg plutselig begynne å følge den crazy drømmen min? Og så tenkte jeg at du gjorde det du hadde denne identiteten som næringslivskvinne. Ja. Og så skulle det bli noe annet. Men nå på en måte har du fått en ny identitet. Altså, hvordan frigjør vi oss fra disse identitetene på en måte? For jeg bare tenker, hvis denne drømmen hadde sluppet... Ok, dette er kanskje et stort spørsmål, men jeg lurer på, kan man komme til et sted hvor man på en måte er fornøyd uansett? Ja. Uansett resultat, da. Ja. Det er et veldig godt spørsmål. Det er veldig stort, men det er veldig godt. Og jeg jobbet i næringslivet i 20 år og hadde identiteten min på et visittkort. Det vanskeligste for meg når jeg skulle hoppe, det var å legge igjen den identiteten. For det var tryggheten min. I dag mange kjenner meg i den rollen som forfatter og foredragsholder, men i dag er jeg fri fra identitet. For i dag er jeg bruker både det som er inni meg, i det jeg gjør. Og om jeg lykkes med det eller ei, spiller absolutt ingen rolle. Selvfølgelig vil jeg gjerne lykkes. Jeg vil at folk skal kjøpe bøkene mine, og jeg vil at folk skal høre på meg og få noe ut av det. Men jeg er helt fristilt fra den tanken om at det er nødvendig. Det er jo et stort steg, og man kommer vel ikke dit uten å ha gått inn og sett på mørket i seg selv, kanskje? Nei. Man gjør faktisk ikke det, altså. Det er veien å gå, dessverre. Du må inn og løse opp alt som har satt seg fast. Alle mennesker har ting som har satt seg fast, av sorg eller sinne eller kaos eller frustrasjon. Og vi er nødt for å gå den veien inn og løse opp i det. Vi skal ikke dyrke noen ting, vi skal bare våge. Og akkurat som vi skreller en løk, da. For under alt det som har satt seg fast, ligger jo denne pakken, som jeg sier, som jeg er født med. Den ligger der for alle det jeg snakker om. Jeg bruker meg selv veldig mye som eksempel. Men dette gjelder alle mennesker. Og jeg bare bruker meg selv som et eksempel, men dette gjelder absolutt alle mennesker. Og fidusen er at hvis du virkelig har tillit, da, igjen tillit, som kommer herfra, til at du kan stå i ethvert resultat. Hvis du våger deg ut i drømmen, du går ut i frykten og kommer forbi den, og for eksempel ikke får en bokkontrakt, eller du ikke får noen klienter hvis du blir en coach, eller hvis du ikke lykkes i det, hvis du ikke får noen seere. At du har tillit til at du klarer å stå i det også. For da er du sann mot deg selv. Du gjør det som hjertet sier du skal. Men som regel så går det veldig bra når vi følger hjertet, altså. Men
greia hvis du har tillit til at du kan stå i resultatet, selv om det blir negativt, selv om nå alle skrur av kanalen. Oi! Spooky! Jeg tror dette var veldig viktig, Det var viktig det du sier nå. i coaching, når noe sånt skjer da. Ja. Så det å lytte på tredje nivå, da det hva skjer i rommet, hvordan kan vi bruke det i samtalen? Så det var helt sikkert noe du skulle si oss. Men hvis vi så tøffe da, at vi klarer å stå i det også, så har vi virkelig ingenting å frykte. For hvis folk skrur av kanalen din, nå det var det jeg skulle si når den falt av, for det skal ikke skje, nei, sa den, så finner du på noe annet å gjøre. Det ikke verre enn det. Da tenker du at da det kanskje noe jeg skal justere på, eller litt annen vei jeg skal gå. Det betyr ikke at du på feil vei, men det kanskje noe jeg skal gjøre annerledes. For du lever sant. Du lever sant. Og det var når jeg begynte å lykkes, det var når jeg forstod det, at det spiller faktisk ingen rolle om jeg lykkes eller ikke lykkes, for dette her min vei. Dette det jeg her for å gjøre. Nå jeg sann. Men det som har skjedd for meg, og som skjer for veldig mange som følger hjertet da, det at det går jo bra. Det går jo veldig bra. For det er på en måte ærlig, og det ekte, og det sant. Og så har jeg en følelse av at hvis folk begynner å leve virkelig sant, så det som flere begynner å gjøre det samme, og de står endelig i sin kraft, og tillater da andre å stå i sin kraft. Ja. At det påvirker andre. Absolutt. Ja, man når du lar ditt eget lys skinne, gir du andre ubevisst tillatelse til å gjøre det samme som Marianne Williamson sier. Og det veldig, veldig klokt. Når vi frigjort fra vår frykt, frigjør vi automatisk andre. For vi har jo en tendens til å gjøre oss selv veldig små, egentlig. Vi gjør oss så små, og så vi så uendelig store. Og så det en overgangstid vi lever i. Vi på vei inn i en ny tid, hvor vi lytter mye mer til denne delen, da kall den hva du vil, men som lenge ikke har vært så akseptert. Det har liksom vært alternativt, eller rart, eller ja. Og i dag det på en måte blitt, det en forståelse for at ja, det noe mer. Dette noe, det der. Og jeg tror veldig, veldig mange mennesker kjenner på det i dag, at det noe der. Og så det jo sånn i alle overgangsfaser, at ting blir litt sånn snodig, og vi går litt i feller igjen. Og veldig mange mennesker går i, og jeg har vært i den selv, selvutviklingsfeller. Og det at vi igjen, det det vi skal ut av, men vi gjør det igjen og igjen og igjen. Vi lytter til alle andre. Ja. Vi går på andres kurs, vi leser andres bøker. Og inspirasjon veldig bra. Men vi liksom holder oss til det igjen, som redningen. Men redningen har vi bare inni oss, svarene har vi inni oss. Og derfor bruker vi også sånne termer, vi kaller ting, og så det som moderne. Nå skal jeg ikke si ord så noen blir fornærmet, men vi kaller ting, og nå skal vi praktisere det, og nå skal vi trene på det, og så blir det gjøre ting igjen. Når det egentlig handler om at vi ikke skal gjøre noen ting for å få tak i det, vi skal bare lytte. Til din indre visdom? Til din indre visdom. For den vil også si deg hva du skal gjøre med den. For du skal jo handle på det, du skal ikke bare finne det. Det kan du godt. Men hvis du vil ha noe ut av det, så må du gjøre noe konkret da. Det veldig mye handling, jeg veldig opptatt av handling og konkret handling. Det plass til at alle følger drømmene sine? Ja, absolutt. Det det plass til. Ja. For det sånn at, eller jeg bare tenker meg, hvis alle skulle fulgt drømmene sine, og alle hadde lyst på det samme, men det vel sånn kanskje da, at det helt perfekt i forhold til at... Jeg hører hvilken stemme i deg som snakker. Ja, den snakker veldig ofte. Jeg tror at dette høres veldig naivt ut da, men jeg snakker fra hjertet, og hjertet har en litt sånn naiv stemme, så det greit.
Jeg tror at verden eller universet eller alt perfekt sammensatt, så ja. Og jeg tror ikke at alle mennesker drømmer om det samme. Jeg tror kanskje de innbiller seg at mange drømmer om det samme, men det gjør vi ikke. Vi har helt forskjellige drømmer, og om vi drømmer om det samme, så vil det ta forskjellig form, avhengig av essensen vår, hvem vi og personlighet. Ja, for det synes jeg viktig, for jeg tenker at mange nettopp lar seg stoppe av den tanken, at ja, men det har blitt gjort før, men så glemmer man at jo, men ikke, det har ikke blitt gjort på den måten jeg kan gjøre det. Ja. Så hvis man gjør det akkurat sånn som du sier nå, så har det aldri vært gjort før. Ingen coach som meg, sant? Nei. Og ingen intervjuer som deg. Fordi vi legger den vi i det. Og derfor det så viktig å finne denne indre stemmen. Hvem vi i det? Og våge å vise frem det. For det det vi redd for. Vi så veldig redd for å vise frem den vi helt naturlig. Den vi så redd for å vise frem. Det paradoksale at gaven vår ofte det vi skammer oss mest for å vise frem. Oi. Det virkelig sant? Sikkert ikke for alle, men jeg tror for mange det det. For det så nakent, det vi innerst inne, det som vi brenner for å vise frem. That was huge. Ja. Så det altså ikke bare frykt, men det skam også vi må gjennom. Det den skamfølelsen? Sikkert ikke for alle, men for noen det det. Jeg skammet meg litt for å være annerledes. For jeg visste om dette jeg vet nå når jeg var liten. Når jeg satt inn i skapet mitt, så visste jeg akkurat disse tingene på en mer barnslig måte. Alt dette hadde jeg kontakt med. Og det skammet jeg meg over når jeg ble eldre. Og jeg jobbet i finans og forsikring, og der skulle man ikke være noe utenfor boksen. Så jeg gikk i sorte drakter og passet inn i det, for det skulle ikke vises frem. Men nå skammer jeg meg ikke lenger, og jeg var stolt, og det jo det jeg ønsker at mennesker skal bli stolt over sangstemmen sin, eller diktene de skriver, eller noe de snekrer, eller maler, eller vis det frem, vær stolt av det, fortell historien din. Vakkert. Ja. Det noe du har lyst til å avslutte med? Ja, jeg tror jeg skal si det som jeg sa på et veldig fint seminar jeg var på forrige lørdag. På en konferanse som het SIMA. Det har jeg litt lyst til å si, for det var en veldig, veldig fin konferanse. Der avsluttet jeg med å si at budskapet mitt, jeg bruker mange ord når vi har sittet og snakket sånn, men budskapet mitt egentlig veldig enkelt. Det 3 ting. Stopp opp og lytt til deg selv. Og det klarer de fleste. De fleste kjenner hva som godt eller ikke godt. Det å lytte til seg selv. Nummer 2. Stol på det. Da begynner det å bli litt vanskeligere. Kan jeg virkelig stole på at det det? Og nummer 3, som det aller vanskeligste, handle på det. Våg å handle på det du hører. Stol på det, og handle på det. Tusen takk. Bare hyggelig. Nå håper jeg dere ble veldig inspirert til å stole på drømmene deres og lytte til dere selv og handle på det. Og dere kan faktisk få kjøpe boken på Wisdom from North, og gjør dere det, så støtter dere også dette arbeidet. Så takk for at dere så på, og masse lys på deres vei.